Så taler statsminister Einar Gerhardsen. Fjernsynet kommer sent i Norge. Men jeg kan jo si at det kommer godt. Når en ventet så lenge med å sette i gang for alvor, så var det jo blant annet fordi en ønsket å gjøre seg nytte av de erfaringene som de etter hvert gjorde i andre land. Det kan være grunn til å yte takk til de ingeniørene som gjorde dette mulig. Det er et merkelig eventyr som møter oss. Verden og verdensbegivenhetene kommer inn i stuene våre. Vi får håpe at det ikke vil gå alt for lang tid før fjernsyn blir like vanlig som radio. Vi venter at det blir satt strenge krav til kvalitet, særlig i programmer for barn og ungdom. Vi må lære oss å velge og vrake, slik at vi hver for oss kan velge ut det som er av verdi. Vi må lære å stenge av når det er programmer som ikke interesserer oss. Så tillater jeg meg å be Hans Majestet Kongen om å foreta den offisielle åpningen av de faste programmene i fjernsynet i Norge. Jeg er glad for å kunne være til stede her på fjernsynsstudioet og bidra og gi mitt bidrag og markere betydningen av dagen i dag. For norsk fjernsyn, det er et langt skritt ifra de første spede begynnelser som ble demonstrert av fjernsyn i 1937 og frem til det relativt teknisk fullkomne som vi har kunnet glede oss over i forbindelse med prøvesendingene av fjernsynsprogrammer i de siste årene. Jeg vil håpe at norsk fjernsyn vil makte sine oppgaver og kunne være underholdende og gi lærdom, gi nye erfaringer, nye impulser der hvor den kommer inn i de tusen hjem. Og at den må bidra til å gjøre livet bedre og lykkeligere for alle i vårt kjære Fedreland. Med disse ord erklærer jeg fjernsynet åpnet for ordinær drift.